Jeg får ofte beskjed om å holde kjeft. Det argumentet jeg hører oftest for hvorfor jeg skal holde kjeft, det er du er en hvit, middelaldrende, heterofil mann. Dermed har jeg ikke på en måte stemmerett til noe som helst. Det er greit nok, det er mye sant i det, at da har jeg på en måte en privilegert situasjon, i og med at jeg er en hvit, middelaldrende, heterofil mann. Men vi skal ikke glemme dere at den hvite, middelaldrende, heterofile mannen utgjør en ganske stor gruppe i samfunnet vårt. Og har mange viktige roller, ikke minst som skattebetalere. Altså den dagen den hvite, middelaldrende, heterofile mannen ikke gidder mer. Da rister Korthuset Norge i grunnvollen. Da raser det, og velferdsstaten og alt bare fyker av gårde. Så jeg tror vi kan være enige om at vi gjør lurt i å prøve å sikre at den hvite, middelaldrende, heterofile mannen er noenlunde blid og fornøyd. Og da må vi tørre å kunne tematisere og snakke om de tingene som frustrerer den hvite, middelaldrende, heterofile mannen. Det skal jeg gjøre nå. La oss begynne med... Det er mye å ta. Okay. La oss begynne med homser på Facebook. Bare for å være tydelig på det, når jeg sier homser på Facebook, jeg tenker ikke på alle homser. Jeg tenker på en spesiell gruppe homser som jeg har mange av på min venneliste. Det er den mannlige, middelaldrende homsen med god jobb uten barn. Og hva er det? Jeg kaller den gladhomsen. En slags motsats til hverdagsheteroen. Hva er det med gladhomsen som irriterer den hvite, middelaldrende, heterofile mannen? Jo, det skal jeg tror jeg best illustrerer det med å tegne opp et scenario. Det er høst, det er tidlig om morgenen, og det regner. Og det er et forbanna leven å få på regntøy og votter og dritt og møkk på de ungene. Men jeg får det til. Jeg får dem ut i bilen og kjører av gårde til barnehagen. Halvveis så får jeg telefon. Det er kona mi. Jeg har glemt å ta med flaske. Og det er jo tirsdag, og jeg er jo en idiot som enda ikke har skjønt at hver tirsdag er det tur. Stur. Og da skjønner jeg jo at jeg rekker jo ikke møte med sjefen som avtalt i går. Men det er jo blant å gjøre. Jeg kjører tilbake, henter flaska, kommer ned i barnehagen, får ungen inn, og der møter jeg personalet. Og de spør jo om jeg har husket å sjekke for lus. Og jeg nikker jo iherdig. Mens jeg tenker at jeg må øve mer foran speilet på å ljuge før jeg skal gjøre det. Ungene hyler og skriker mens jeg gyller dem i klærne. Og midt oppi så planter jeg albuen min i trynet på en av dem. Om det er et uheld, det vet jeg. Jeg kommer meg ut i bilen, freser hjem, hopper ut av bilen og skal til å gå opp til bussholdeplassen. Så får jeg et merkelig innfall. Jeg stopper opp, og så vender jeg meg om at huset, og så ser jeg på utgangsdøra mi. Så viser jeg fingeren. Det skulle jo ingen se. Men i stuevinduet, der står kona mi, og hun får det da for seg at hun skal gjøre det samme. Og sånn står vi et halvt sekund, jeg skjønner at hvis jeg skal rekke neste buss, så må jeg rive meg løs og gjøre det. Så jeg ligger da på langspurt opp på bussholdeplassen. Jeg blir jo gjennomgått av regn og svette, men jeg rekker bussen, deiser ned i setet. Tar opp telefonen for å ringe jobben og gi beskjed om at jeg kommer for sent. Der har vi Facebook, og der har vi Håvard og André. De smiler så bredt i t-skjortene sine. Og så står det, det er så deilig i Roma.
meg gjøre en ting krystallklart. Jeg støtter disse gutta i alt det de har oppnådd gjennom 30, 40, 50 års hobokamp. 100%. Alle posisjoner, alt de har oppnådd, det støtter de. Det vel unt. Full applaus. Men med posisjon så følger det også ansvar. Og det noe med de der evinnelige bildene fra Barcelona, Berlin, Paris, som tikker inn midt i uka, hele året igjennom. Spesielt utenom sesong når flyprisene lave. Jeg skjønner jo, jeg har jo selvinnsikt, jeg skjønner jo at dette handler om misunnelse. Altså, da jeg var liten, husk jo det, altså det å være homo da, det var ikke noe trakt etter. Det var ikke noe, ikke sant? Det var ikke noe bra. Men så har det endret seg, ikke sant? Det har blitt bedre og bedre og bedre. Og nå det jo nesten sånn at det vipper. En av dem som så det her tidlig, det var Carl I. Hagen. I 2005, i forbindelse med Pride, så uttalte han, jeg tror det var til Aftenposten, og han traff spikeren på huet. Jeg siterer, man kan nesten få inntrykk av at det bedre å være homofil enn heterofil. Og hva skjer? Hva skjer hvis den hvite, middelaldrende, heterofile mannen plutselig innser det bedre å være homo enn heterofil? Hvis han plutselig skjønner at jøss, det jo faktisk grønnere på den andre siden. Vi risikerer jo at den hopper over, ikke sant? Og hvis den hvite, middelaldrende, heterofile mannen begynner oppe over gjerdet, da vi en potensielt meget farlig situasjon. Altså da står jo Norge AS og rister. Altså, da det slutt på Norge, sånn som vi kjenner I dag. Altså, da får vi en helt ny situasjon. Glamsen, han bryr seg ikke. Han jo så opptatt med å sy seg nytt kostyme til Pride. Så kan men dere kan jo selvfølgelig si at jeg overdriver. Det en reell fare? Det en reell fare for at den hvite, heterofile, middelaldrende mannen vil hoppe over? Jeg vet ikke. Jeg pratet med en kompis om dette her. Altså, vi snakket om dette med at måten homser agerer på Facebook truer velferdsstaten. Han omtrent samme livssituasjon som meg. Så sa han, jeg vet ikke. Hadde jeg kunnet reise og lese romaner og sitte på kafé sammen med gode mannevenner, skulle jo mer enn gjerne bite I puta andre fredag. Nå har jeg holdt nivået her og stort sett. Det var et lite eksperiment, for jeg tenkte at vi må jo ha litt sånn bredde-stand-up, hvor alle skal med. Så det var et forsøk på å dra med liksom alle sammen. Det funket. Jeg må si dere har høyt nivå, men dere har lavt også. Jeg tror homsen har mye å lære av de uføretrygda. Men du ser jo aldri dem gå I sånne gjenger og rope yeah! Kult å være ufør. Det skjer jo ikke, det ser du aldri. De legger jo aldri ut. Har du sett en ufør som legger ut bilder midt I arbeidstiden at de ligger med sånn drink? De har skjønt det! Og hvis dem en sjelden gang legger ut noe på Facebook, så det sånn, så heldig jeg som bor I dette landet, velferdssamfunnet Norge. Hashtag takknemlig ufør. Og det liker vi, hvite, middelaldrende, heterofile. Litt sånn god, gammeldags, ydmyk takknemlighet. Det setter vi pris på.
Jeg tror det flere grupper som godt kunne vist litt mer den takknemligheten. Jeg tenker blant annet på de funksjonshemma. Jeg visste det skulle bli dårlig stemning. Men det må jo være lov å spørre hvor mange handicap-plasser skal vi ha i dette landet? Da jeg var liten, da var jo det en kuriositet. Det var noe, hvis vi kjørte til Oslo, så «Hei, pappa, er ikke det sånn handicap-plass?» Det var jo eksotisk. Så har det bredt om seg, og nå er det jo overalt. Og så er de alltid ledige. De kjører inn på storsenteret, og det er umulig å finne plass, men handicap-plasser står der og lyser. Og så er de alltid de beste plassene. Har du sett det? Det er alltid rett ved inngangen, og det har jeg aldri skjønt, for er det noen som trenger en liten oppmuntring for å komme seg i bevegelse? Og så er det gratis. Ikke bare kan dem stå gratis på sine plasser, visste dere at dem kan også stå gratis på våre plasser. Hvis vi parkerer på dems plass, selv om vi betaler, så får vi bot. De kan stå gratis på vår plass. Hvis vi står på dems plass uten å betale, selv om vi betaler, så får vi bot, og det er ikke den vanlige 300 kroners bota som du får hvis du glemmer å betale på en vanlig plass. Nei, det er 3 ganger så mye. Dette vet jeg. $900 kroner, det er ganske mye, det er rett før jul. Jeg mener jo ikke at de som trenger hjelp ikke skal få hjelp. Det er klart at de som trenger det, de må få hjelp. Men det er noe å passe på, så at ikke gresset blir grønnere på den andre siden av gjerdet. Vi ønsker jo ikke å oppmuntre folk til å bli funksjonshemma, liksom. Så er det jo ikke sånn lenger at du må ikke dra på butikken hver dag. Og med internett og ny teknologi, vi er jo nesten der nå at de funksjonshemma egentlig kan holde seg hjemme. Det hadde jo frigjort en del parkeringsplasser. En annen gruppe som jeg synes godt kan være litt mer takknemlig, det er utlendinger. Rett før jul så var jeg på et kjøpesenter, jeg er mye på kjøpesenter, og da det var sånn ekstraordinær kveldsåpent, kaos på parkeringsplassen. Og så kommer jeg kjørende og leiter, og så ser jeg en bil som er på vei til å rygge ut, og jeg plasserer meg da strategisk. Men nei da, i det han rygger ut, så er det en annen bil som har kjørt inn og tatt plassen, og han hadde stått og ventet, jeg hadde bare ikke sett den, så det var på en måte greit nok. Jeg ble ikke så irritert av det, for det er på en måte en del av spillet. Så jeg da at den bilen som tok den plassen, den var rimelig full av en somalisk familie. Jeg kjente at jeg ble litt irritert. Jeg klarte ikke å la være å tenke at hvis den ikke hadde kommet til landet, så hadde jeg hatt den plassen. Men ok, altså, de hadde stått og ventet lenger enn meg, så sånn sett var det greit. Men de kunne godt ha gitt den til meg likevel. Men som en sånn liten gest. Takk for at jeg får være i landet ditt. Det er mulig det er å dra det for langt. Det som er synd, det er at systemet, sånn som på den parkeringsplassen, ligger opp til at det blir gnisninger
mellom innvandrere og nordmenn. Så og da hadde det vært så utrolig lett å løse. Så det er jo bare å ha egne parkeringsplasser for utlendinger.